Dalai Lamas Norgesbesøk skaper hodebry for den norske regjeringen. Statsminister Erna Solberg ville på spørsmål fra NTB onsdag kveld ikke kommentere om hun mener regjeringen bør møte Dalai Lama når han besøker Norge om to uker. Dalai Lama, er det lov å stille spørsmål om det? Du kan stille. Børge har svar på det, og jeg mener at vi har jo ikke gjort noen beslutninger i regjeringen om hva vi skal gjøre. Så. Hva mener du, hvordan mener du regjeringen bør forholde seg til han hvis han kommer hit da? Eller når han kommer hit? Dette har utenriksministeren svar på. Ja, det er det nå. Kinesiske myndigheter advarer norske myndigheter mot å ta imot Dalai Lama. De mener han burde holde seg hjemme, eller som en talsmann for det kinesiske utenriksdepartementet sier, at han bør holde seg hjemme og hvile i tempelet.